på de elskede lederne deres nå, va? Like maktesløse som hyrdene på marken. Nå skal jeg vise dere hva som skjer med alle som prøver å gjøre motstand. Trodde du sa du kunne mekke bomba? Jeg fulgte instruksen på internett. Ja, nå er vi slaver for Leif. Takk for ingenting at teppet flyr. Wow, hva mener du med det? Hva jeg mener med det, eller? Kom her, din her! Hold kjeft! Ubrukelige drittnisser! Nobody fucks with your Jesus! Au! Hvem faen er dere? Judas? Moses? Jeg fikk et tilbud jeg ikke kunne motstå. Hey, Jesus. Let my people go. Hva du forventer deg? Dere vinner ikke uansett! Jeg kommer til å gjennomstå! Det har vi allerede tenkt på. Ja, nå er det altså 3 dager siden Nordpolen ble forsøkt overtatt av Jesus og hans engler. Verkstedets produksjon er i gang igjen, og med hjelp av blånissene til og med denne gangen. Denne reporteren er i hvert fall glad for at alt er tilbake til normalt igjen. Hassan, hei! Hallo. Hvordan ligger du med gavene til kveld? Ligger bra med hengestene, men litt bak på julebaksten, men crewet mitt jobber fort. Bra. Nå har du lyst til å være med på leveringsrunde i kveld, eller? Ellers takk, jeg har planer. Snakkes i morgen, da. Hallo! Det er en stor ære å kunne få lov å dele ut årets journalistpris til Karin Mattisson. Ja, føler du deg letta over at saken er lukket og løst? Ja, ja. Faen i svarte helvete! Hva er det for noe? Judas! Faen! Hva er det for noe? Slipp meg da! Gud! Hva faen er det du driver med deg med din gamle pikk? Faen! Slipp meg da! Kom tilbake! Du! Slipp meg da! Oilito, du har sett på det bildet her i flere dager nå. Har du kommet fram til noe? Kanskje ikke er det som trengs for å være en politimann lenger. James Bond er Jesus! Fort, Taco! Jesus? Men Jesus... Men arresterer han! Nei, men Jesus døde og gjennomstod inn i fengselet. Oh. Nok en sak løst av godt gammeldags nordpolitiarbeid. Det var glitt.